Mitt navn også Monica Havsholm. Hun kommer fra konsulær-rådgiverselskapet Eriksen Horgen. Der har jeg jobbet i snart halvannet år. Jobber med masse flinke rådgivere innenfor bygg. Og det litt av det som kommer frem her da. Jeg har med meg min kjære kollega Ida Bryn her, som skal hjelpe meg hvis jeg står fast på det tekniske på, når det gjelder bygg. Og som Jon Erling var inne på, så er det jo mange ulike oppfatninger her da, at det er jo så dyrt med vannbåren varme. Det er sikkert mange som har sett oppslagene her om at disse stortingsforslagene kan gjøre leiligheter 100 000 kroner dyrere, og det høres jo fryktelig avskrekkende ut. Mens andre gjør gode forsøk, Tor Olsen her fra AF Energi, som snakker om at man kan gjøre vannbåren varme både moderne og billigere og energi og effektivt. Så hva er egentlig problemet? Hvorfor er det så vanskelig? Hvorfor er det så mange ulike oppfatninger her? Og det var litt av det vi ønsket å ta tak i. Og et av problemene er jo at hva er nå egentlig energifleksibel oppvarming? Her finnes det mange, og det er jo ikke rart å finne så mange ulike tall, for det at oppfatningen om hva det er jo heller ikke klar. Så det første vi faktisk måtte gjøre når vi fikk dette oppdraget, var å tenke hva er noe energifleksibel oppvarming, og da holdt vi oss til den definisjonen som DBK, direktoratet for byggkvalitet, selv har lagt inn, og det er jo at det er et, vi snakker om et distribusjonssystem. Det er viktig å huske på, vi snakker ikke om energiforsyningen nå, nå snakker vi om distribusjonssystemet. Og det skal være mulig for, det blir jo gjerne da en vannbåren eller en luftbåren varme, og det må være sånn at det er mulig, teknisk mulig å skifte energibærer. Det er på en måte det enkle. Men husk, distribusjon. Og så er det jo sånn da, at det kan jo være ulike systemløsninger. Det finnes mange ulike løsninger for hvordan du varmer opp en leilighet, for eksempel. Radiator med luftbåren varme, med gulvvarme. Det kan være ulike systemgrenser, ikke minst. Det er når man enten bare regner distribusjonssystemet, eller man regner med både distribusjon og forsyningssystemet. Det er klart, det blir også forskjellige tall. Og så er det mange, ikke minst gode og dårlige løsninger. Og her er det vel egentlig vi som rådgiver også må ta en del av ansvaret. Det er ikke alle løsninger som er laget som er gode. Det finnes nok eksempler på en god del dårlige også. Og det vil jo si at har du dårlige løsninger og gjør dårlige innkjøp, så får du også dyre, kostbare løsninger. Og de som ønsker å fortelle at vannbåren varme er veldig dyrt, de har ikke så vanskelig for å finne eksempler på det heller. Så kan det være mange ledd i kjeden. Vannbåren varme er jo, naturlig nok, det er litt mer komplisert å bygge et vannbårent anlegg enn å strekke en kabel og sette opp en panelovn. Så det krever mer kompetanse. Så i dag så skal jeg tar egentlig konklusjonene først, tar dem en gang. Jeg kommer til å snakke om tre ting. En, det er ikke høye merkostnader med vannbåren varme. Det er min første påstand. Den andre er at normtallene som vi bruker for å beregne energi eller fordeling mellom ulike typer energi eller forbrukstyper må oppdateres. Og den tredje er at det er faktisk en veldig stor nytte av denne vannbårne varmen som vi ikke har sett ordentlig reflektert i de bakgrunnsdokumentene som vi har sett hittil. De tre tingene skal jeg prøve å begrunne i foredraget nå. En av de første tingene vi tok jo utgangspunkt i to grunnlagsrapporter som ble bestilt av henholdsvis Direktoratet for byggkvalitet og KMD, som Asplan Viak har utarbeidet. Det er gode rapporter, grundige, skikkelige rapporter. Alle kostnader dere kommer til å se er bygget på de to rapportene. Vi har så ingen grunn til å begynne å lage flere tall, for man kan alltid finne, som sagt, ulike tall, men vi forholder oss til de tallene som er publisert allerede. Det vi så, det var at Asplan Viak var veldig tydelige i sin innledning på begge rapportene om at de hadde fått i oppdrag å ta et utbyggerperspektiv. Det vil si at de var veldig opptatt av hva en beslutningstager som skulle bygge et bygg, ikke den som skulle eie det, men den som skulle bygge bygget, hvilke beslutninger ville den ta. Og det er klart, da kommer investeringskostnader veldig høyt opp. Det er ikke så veldig mange andre hensyn man tar da. Så det mener vi er kanskje den aller største svakheten ved de to rapportene. Man tar altså ikke tilstrekkelig hensyn til den som skal bebo boligen senere, hvilke muligheter har man der, og heller ikke er samfunnseffekter vurdert. Så det er sånne ting vi mener man, og som vi kommer tilbake til, som har stor verdi. Det har jo skjedd en del siden disse to rapportene kom i 2017 også. Vi har fått Klimakur 2030, som Jon Erling nevnte også,
storsatsing på elektrifisering. For at vi skal greie å nå klimamålene våre, så må vi elektrifisere transport, vi må elektrifisere industri. Og vi kan også se for oss at vi kan få ny industri. Men det er klart, det kommer til å, og det står også klart i rapporten, at dette kommer til å sette kraftsystemet under press, spesielt nettkapasiteten. Samtidig omtrent så presenterte jo NVE en forslag til nye effekttariffer, som ble sendt på høring nylig. Og det er jo på en måte noe som vi ser kommer. Vi vet ikke helt akkurat hvilke modeller som kommer, men husholdningene må begynne å betale for effekt. Det er jo også nytt siden disse rapportene kom. Og så er det dette energimerket som også skal inkludere effekt. Og det vil dere få høre mer om, vil jeg tro, fra Enova i presentasjonen som kommer etterpå. Og sist, men ikke minst, det skjer en teknologiutvikling. Når byggene blir energieffektive, så finner man også gode varmeløsninger for vannvåren varme som passer til energieffektive bygg. Så det vi har gjort da, for å forenkle på en måte, en sånn presentasjon kan bli full av masse tall. Og det er jo litt av det som var utfordringen når vi skulle begynne å grave i Aspen Viak-rapporten også. Masse tall. Så det vi har prøvd å gjøre nå er å vise det som et eksempel for en 60 kvadratmeters leilighet. Hva er det på en måte de merkostnadene som er løftet frem for vannbåren varme da? Så mye av det som blir presentert videre nå, det gjelder altså en sånn leilighet. Kravet om fleksibilitet, bare for å si litt kort om det også, så er det jo, som Jon Erling også sa, så kan man, dette kravet gjelder jo nye boliger over 1000 kvadratmeter, så i praksis så betyr jo det boligblokker. I dag er det krav om at 60% av den termiske energien skal være energifleksibel, og det har man løst ved å gjøre tappevann sentralisert i en blokk, og ha en fleksibel energiforsyning på det. Så må man da ofte også ty til noe ekstra energieffektiviseringstiltak. Men nå er det foreslått at man skal øke den minimumsgrensen til 80%. Og det betyr at det ikke er lenger nok med tappevannsløsningen, da må man også over på romvarme og dekke hele eller deler av romvarmebehovet energifleksibelt. Da. Men så er jo utfordringen da at det kommer mange utspill på det, hvor man sier at det blir fryktelig dyrt. Men så er spørsmålet, gjør det virkelig det? Blir det virkelig så fryktelig dyrt som man påstår? Så det litt av begrunnelsen som vi har sett, er jo at hvis vi bygger vannbåren varme, så blir det så dyrt for leiligheter i Oslo at unge mennesker kommer ikke inn på boligmarkedet. Men sånn, som jeg har lært, så er det jo ikke kostnaden nødvendigvis som bestemmer prisene på boliger, og særlig ikke i Oslo. Det er stort sett tilbud og etterspørsel som bestemmer det. Og her har vi bare for å vise hva arealprisen er i Norge. Da. Her er det jo alle fylkene, de gamle fylkene vel å merke, som er vist, og vi ser jo at Oslo skiller seg spesielt ut med over 80 000 kroner per kvadratmeter for en ny bolig, areal i en ny boligblokk. Akershus følger like etter, og det er ganske stor andel også av boligene som er, eller andelen av boliger som er blokker. Og det er vel ikke grunn til å tro at denne store forskjellen skyldes at det er så innmari mye mer vannbåren varme eller annen grunn i Oslo. Dette er jo fordi det bygges lite, for lite leiligheter og boliger, og folk ønsker å bo, da betaler man det det koster. Så akkurat den argumentasjonen tror vi rett og slett ikke på, at det er kostnad for vannbåren varme som driver disse boligprisene. Så når vi tok denne 60 kvadratmeters leiligheten, og vi gikk inn i Aspen Viak-rapportene, så ser vi at de sier at merkostnaden er fra 15, altså den billigste, enkleste løsningen som er prøvd ut. Den er teknisk, den er tilgjengelig. Den er 15 kroner per kvadratmeter. Og så man at kostnaden kom opp kanskje mot 170 kroner per kvadratmeter. For en leilighet på 60 kvadratmeter, så vil jo da merkostnaden bli mellom 1000 og 10 000 kroner for et vannbårent anlegg. Og litt for moros skyld da, så gikk jeg ut og sjekket på Finn hvor mye koster en 60 kvadratmeters leilighet. Vi så jo boligprisene som var i statistikken. Men på Finn da, så søkte jeg etter en eksakt 60 kvadratmeters ny bolig.
og fant en i Oslo til 6,2 millioner. Også den billigste da, fant jeg i Trøndelag, ikke Trondheim, for rundt 1 million. Det klart, det gjør ikke disse merkostnadene, gjør ikke den store forskjellen her. Og vi synes jo heller ikke at 1000 til 10.000 kroner er en vesentlig merkostnad for en leilighet. Jeg vet ikke hva et oppgradering av et kjøkken koster, men det er i hvert fall langt mer enn 10.000 kroner. Så sammenlignet med markedsverdier, så mener vi at denne merkostnaden er neglisjerbar. Det var det første punktet. Vannbåren varme er ikke dyrt. Så er det det andre med at oppvarmingsbehovet er høyere enn det man forutsetter i standarden. Så nå har vi, det er jo folk hos oss som har lang erfaring med faktisk energibruk og har også dimensjonert en del og fulgt også med på forskningsfronten her. Hvordan er det reelt sett at folk ønsker å ha det inne? Fordi adferd og preferanser, de vil jo påvirke faktisk energibruk. Og da er det jo i standarden, så forutsetter man 19-21 grader, 21 grader på dagen og 19 på natta i en bolig. Mens kartlegging viser at vi faktisk vil ha 25 grader på badet og 23 grader ellers. I går var jeg i et nybygg som i Oslo, som er bygget etter BREEAM-standard også, et energieffektivt bygg, hvor man hadde satt innetemperaturen til 21 grader. Det har medført så store protester at folk har nå krevd at den innetemperaturen settes opp til 22,5 grad. Så det sier jo noe om at vi ønsker kanskje høyere innetemperatur enn det som den normen legger til grunn. Og det må man begynne å ta hensyn til. Det er det ene poenget. Det andre er jo at dette med forbruk av tappevann, når man skal regne ut hvor mye energi går det med til tappevann for en bolig, så er det regnet etter areal. Så hvis du har en stor leilighet du bor alene i, så bruker du mye mer tappevann i henhold til normen enn om du bor i en liten leilighet. Men det tar ingen forskjell om du er en eller to. Så derfor har vi bare gjort en liten beregning her etter det årlige energibehovet. Dette er regnet etter normen for et TEK17 hus. Vi ser omtrent lik fordeling av varmtvann og romoppvarming. Hvis det bor seg en beboer, så er tappevannsbehovet mye mindre enn normen tilsier. Og fordi baderommet er varmere, og det er fukt, det er en del ting som gjør at, og ofte så trekkes jo også all ventilasjonsluft trekkes jo ut gjennom baderommet, så all luft varmes jo opp til disse 25 gradene hvis folk har det på badet sitt, så blir også romoppvarmingen mye høyere enn forutsatt. Så da er jo veldig mye skjevere fordeling mellom tappevann og romvarme, og ser vi på igjen samme leiligheten hvor vi trøkker inn to beboere, så blir selvfølgelig dusjingen dobbelt så stor, så blir det dobbelt så mye tappevann, og så vil også romoppvarmingen øke noe. Og da ser vi jo at ikke bare er fordelingen forskjellig, men også størrelsen vil jo være forskjellig. Så vi mener at denne normen også bør oppdateres for å reflektere hvordan dette faktisk er. Nå er det nok et arbeid på gang på det også. Men det kan jo gi feil beslutning. Så er det dette med samfunnsnytte. Og da er det to ting vi kommer til å som vi har sett på, og det ene er jo dette med effekt, som Jon Erling snakket om. Og energi er det ikke så mange som prater om. Vi tror nok kanskje at det kan komme tilbake, dette med å frigjøre elektrisitet til andre og bedre formål. Men i alle fall så er dette med effekt vesentlig. Så det vi har gjort da, er å se litt på effektbehovet da, til termisk energi, det som altså kan gjøres energifleksibelt. Og for den leiligheten på 60 kvadratmeter, så har vi gitt at du har en uendelig stor varmtvannsbereder. Helt jevn tappevannseffekt. Så har denne leiligheten et effektbehov på 1,8 kilowatt. Deremot, hvis vi legger inn en litt mindre bereder, men fremdeles en stor, så er det på rundt 3 kilowatt som den på en måte beslaglegger av effekt fra dette kaldeste dag. Når vi ganger opp da, med en boligblokk, den er valgt, det er jo også litt komisk, eller underlig, det er jo en sånn Sintef-kasse dette her, så den er på 900 kvadratmeter, det er den som er brukt i Aspland Viak sine rapporter, derfor har vi også valgt bare 900 her. Selv om den da faktisk ikke vil være omfattet av dette kravet, den er jo for liten, så sånn sett, så ville denne her kan helt fint være hele elektrisk. Det er ingenting i veien for med dagens krav. Da vil jo det termiske behovet være rundt 50 kilowatt. Det er også effekt som vi kunne frigjort
til elbillading for eksempel, for denne blokken. Så det vi snakker om ganske, for så vidt, vesentlige størrelser også for disse leilighetene. Og det som var så morsomt da, var at vi fikk tilgang til noen enkle nøkkeltall fra NVE, som har regnet litt på en serviett og forenklet, basert på en rapport de har fått utarbeidet, så har de gitt oss en nøkkeltall på hva ny effekt koster. Og da sier de rundt regnet 4500 kroner per kilowatt. Så mye koster å bygge ny effekt i strømnettet. Så da vil jo tilsvarende si at hvis vi greier å redusere med en kilowatt, så er verdien 4500 kroner per kilowatt. Så da har vi gjort det lille illustrasjonen da, av hva, hvordan står det seg da, den investering som denne boligeieren, eller som gjøres for boligeieren da. Hvilken verdi kan det få for nettet? Og ser vi på det lave estimatet her, som er denne 60 kvadratmeteren uten, eller med det veldig lave tappevannseffekten. Den er kanskje mer realistisk enn høye, men i hvert fall så viser det kanskje rundt 20 000 kroners besparelse i nettkostnad. Det er ikke så veldig mye når vi ser i forhold til en mer investering på 1 000 til 10 000 kroner. Så det vi mener er at denne investeringen som gjøres her, det har en veldig stor samfunnsnytte, men den reflekteres ikke i noen regnestykker. Det er det den enkelte som må gjøre. Man må liksom ta det for laget, ta det for fellesskapet. Og siste, potensielle gevinsten for boligeiere, det vet jo de fleste som sitter her, som kjenner dette med fleksibilitet. Men det er klart, et energifleksibelt distribusjonssystem da, gjør jo at en beboer kan velge å bytte ut med og varme opp med noe annet enn elektrisitet, hvis det skulle vise seg å bli høye strømpriser på grunn av effekttariffer eller av andre grunner. Så er det greit å vite at man kan gjøre tiltak for å motvirke den høye kostnaden. Og så er det selvfølgelig også mulig å lagre energi, da. Det er jo kjempe mye rimeligere og billigere å lagre varme enn det er å lagre strøm i batterier. Det blir også ofte glemt da, når man snakker om lagring av energi, så er det alltid batterier man tenker på, men det er kjempemuligheter i å lagre termisk. Så litt oppsummert. Som jeg sa først også, de tre punktene. Punkt nummer én. Det er ikke dyrt. Merkosten er ikke høy for en leilighet. 1000 til 10 000 kroner. Og de høye boligprisene skyldes ikke krav til vannbåren varme. Nummer to. Det reelle forbruket er ofte mye høyere enn det normerte. Og det gjør at vi kan ta feil beslutninger. Så vi mener jo at denne normen bør oppdateres til å reflektere litt mer de virkelige forholdene. Og ikke minst den siste. Det er stor samfunnsnytte av vannbåren varme. Det gir betydelige besparelser i nettet. Nå har vi til og med fått kvantifisert det litt. Det frigjør effekt i andre formål. Og det gir en valgfrihet for de som bor der. Takk for meg. Jeg kan jo utfordre deg, eller du sa det jo egentlig, altså, men du sier altså at de normtallene til beregning av energibruk, de er feil. Altså de jukser, de favoriserer egentlig de utbyggernes billige løsninger. Jeg tror normtallene er kanskje bygget på tidligere, hvordan folk ville ha det tidligere. Jeg vet ikke hvordan de normtallene ble laget i utgangspunktet, men de reflekterer i hvert fall i liten grad hvordan vi ønsker å ha det i dag. Mm. Så det er mer det at de er kanskje litt utdatert. Vi bruker en modell hvor vi liksom, modellerer ut feil resultat, og da blir energibruken lavere, så regningen skyves egentlig over på de som bor der, da, som må betale strømregningen sin. Mm. Thomas Fransrud, Nemitech. Kjøling, det er jo også noe vi gjerne legger i energifleksible løsninger, og som vi ser at det er en økende behov. Nå kommer jo Sørenga opp i en sak for bare kort tid siden, så jeg. Det har vi jo i bransjen snakket om lenge. Med ei øy i havet nærmest, uten kjøling til de prisene. Har dere vurdert det inn i rapporten også, i forargumentasjonen videre? Nei, det har vi ikke gjort. Vi har ikke tatt med kjøling, men vi vet jo absolutt at det er et aktuelt og viktig tema. Men det er ikke tatt inn her i rapporten nå. William Rode, NVE.
Når det gjelder normtallene, så er jo de både for beregning av tech i forhold til energirammekravene og energimerkeordningen gjort for å sammenligne under like forhold. Og jeg tror det er dessverre en stor utbredt misforståelse, også en del miljøer, at det de skal gjenspeile nødvendigvis de virkelige tallene helt. Og energimerkeordningen hadde vi helt fra begynnelsen av veiledningen, står det klart og tydelig. Du må beregne det prosjektert virkelige behovet for å kunne dimensjonere anleggene, og DBK har kommet etter, det står også i tech da. Så det er jo, men det står bare i veiledning. Men det er en ting som mine kolleger er blitt litt lei av å høre på, fordi siden jeg begynte i NVE, så har jeg sagt at vi har veldig klare krav på strømleveranser til forbruker, men vi har ikke de samme kravene hvis vi har energifleksible løsninger. Og i tech så har vi, skal det isoleres energiøkonomisk riktig, og nettopp dette eksempelet fra Sørenga med et par tabloide overskrifter, det viser at totalentrepriser så blir det kanskje skortet litt på, fordi det ikke er konkrete krav i tech til teknisk isolering. Det henvises til en europeisk standard, der landet selv må gå inn og sette de konkrete kravene, og så henvises til en dansk standard. Disse tingene er også beskrevet i varmenormen, men det er ikke en del av den forskriftskravet som du kan gå til myndighetene eller andre og si at her er det faktisk et brudd på forskriften. Det er bare en veiledning. Så det er en oppfordring. Gjerne energifleksibilitet, men da må også kvaliteten og kravene til kvaliteten skjerpes. Ja, flere spørsmål. Vi rekker vel ett til før vi rusler videre. Nei, ikke så. Men det er i hvert fall et poeng da, om normtallene kanskje er riktig, så at vi beregner riktig eller reelt energibehov, er vel egentlig poenget da. At da viser det seg at de fleksible løsningene er kanskje mye mer lønnsomme enn det man fort regner seg frem til hvis man bruker 21 grader som temperatur i rommet da. For jeg tror nok de fleste er enige i det, at 21 grader på badet, det er kaldt. Ja. Flott, takk til dere Monica og også Ida som har vært med å skrive rapporten her.